Hei igjen! Da skal vi se litt mer på sannsynlighetsregning, og nå skal vi lære litt mer om hvordan vi regner med sannsynlighet. Og da skal vi først se på det som kalles for uniform sannsynlighet. Uniform sannsynlighet, det har vi når alle utfall er like sannsynlige. For eksempel hvis vi kaster en mynt, så er det like sannsynlig å få mynt som å få kron, og hvis vi kaster en terning, så er det like sannsynlig å få en ener som en treer eller en sekser. Og når vi har slike typer sannsynligheter, så kalles det altså uniform sannsynlighet. Vi skal lære litt om et begrep til også, nemlig det som kalles for en hending. Og en hending, det er satt sammen av ett eller flere utfall. Og det er det vi skal jobbe litt videre med nå i dag. Et eksempel på en slik hending, det kan være å trekke et kort fra en kortstokk. Hvis vi bestemmer oss for at vi vil trekke ruter, altså enten en ener, eller toer, eller treer, eller firer, eller konge, eller dame, eller hva det nå enn er, så lenge kortet er en ruter, så er vi fornøyd. Og den hendingen å trekke en ruter, den er satt sammen av 13 ulike utfall, nemlig 1, 2, 3 og så videre. På samme måte så er det å få for eksempel oddetall når vi kaster terning, det er en hending som er satt sammen av 3 utfall, ener, treer og femmer. Så hvis vi kaster terningen og får ener, treer eller femmer, så er vi fornøyd. Da har vi fått det vi vil ha. Når vi skal regne sannsynlighet på slike hendinger, så bruker vi det uttrykket her. P-hending, det vil si sannsynligheten for den hendingen vi er ute etter, den regner vi ut ved å ta antallet gunstige utfall og dele på antallet mulige utfall. Hvis vi tar det med å få oddetall i terningkast som et eksempel, så er antallet gunstige utfall, det er 3. Vi var fornøyd med ener, eller treer, eller femmer. Det er 3 ulike utfall, og de er gunstige alle sammen. Vi er fornøyd med alle sammen. Så da må det stå 3 over brøkstreken vår. Antall mulige utfall når vi kaster en terning, det er 6, for vi kan få alt fra 1 til 6 når vi kaster terningen. Så for å finne sannsynligheten for å få oddetall i terningkast, så tar vi 3 dele på 6. Og vi skal gå videre med et par eksempler til, som dere skal få se her. Da tenker vi at vi har en kortstokk med 52 godt blandet kort, og vi skal finne 2 sannsynligheter. Sannsynligheten for å trekke en hjerter, et hvilket som helst kort altså, bare det er en hjerter. Og sannsynligheten for å trekke et bildekort. Hvis vi ser på det første først, sannsynligheten for å trekke et hjertekort, så har jeg satt opp utregningen for dere her. P hjerter skriver vi da, altså sannsynligheten for å få et hjertekort. Det er, som vi så i stad, antall gunstige utfall deler på antall mulige utfall. I det tilfellet her så er det 13 hjertekort i en kortstokk, og det er 52 kort i kortstokken alt i alt. Så 13 52 deler, det er det samme som 1/4. Det kan vi også skrive som 0,25 eller 25%. Så sannsynligheten for å få et hjertekort er altså 1/4. Det andre spørsmålet, sannsynligheten for å trekke et bildekort, kan vi regne ut på samme måte. Antall gunstige utfall deler på antall mulige utfall. Det er 16 bildekort i en kortstokk når vi tar med S-et. Og det er 52 kort alt i alt i kortstokken. Og 16 52-deler, hvis vi forkorter den brøken, så får vi 4 13-deler.
Hvis vi ønsker å se på mange prosent der, så regner vi ut brøken, 4 delt på 13. Da får vi ca. 0,308, eller 30,8%. Ja, da har vi sett på et par eksempler på uniform sannsynlighet. Og da håper jeg at dere kan regne ut litt av det på egen hånd. Lykke til!